Bibelfokus.
Og så er det altså barnemøte for Twins, så da kan dere få lov til å gå ned. Yes. Morning. Ooh. Good morning. Morning. Testing. One. Testing one. One. Good morning. You'll have to teach me how to say this in Norwegian. God morgen. God morgen. It's still... Yeah. Okay, is that better? Yeah. Good. I hope you all slept well. Jeg håper dere sover godt. The sun is shining. Solen skinner faktisk. I'm very excited. Jeg er skikkelig begeistret. I get to see the beauty of Norway. Jeg får endelig se hvor fint det er i Norge. So that's looking very good today. Det ser også bra ut i dag. And thank you for choosing to sing that song this morning in Christ Alone. Og takk for at dere valgte å synge denne sangen i formiddag, In Christ Alone. I look forward to telling my daughter later that we were singing it here. Jeg ser frem til å fortelle datteren min at vi sang denne sangen. She and her husband and 4 children, 4 girls. Hennes og They 4 live, andre. for 2 months of the year they live, oh that's very echoey still. Hello, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Is it my fault? Is No, it? it's the day to have. Look the other way, is that better? Oh, no. Wasn't on. You weren't on? No. We'll get this right someday. Yeah, someday. Someday we'll get this On right. Saturday. Yeah. Yeah, Saturday's a bit late, I think. Yeah. How are we doing, Anders? Should I whisper? It's going to explode, is it? Sorry. All kinds of strange noises here. Yeah, I know. Are we, is that, no, it's still echoing in my ears anyway, but maybe I know. Does it disturb if those microphones are on? They might be on those two. Jeg er på. Men det er den monitorsikken. Hva var det du gjorde? Den slutta den nå. Det funker også. Ja. Må bare dra fast så kan Ja. Er det bare støy her? Vi tar opp kameraet altså. Yes. Jeg så på din sånn, stopp og Ja.
Or are you ready to go? Yeah. Yeah? Yeah? Is that okay? You can hear me all right? All right, that's good. So as I was saying, my daughter and her husband with 4 children live in Northern Ireland for 2 months of the year. Så datteren min og mannen og deres 4 unger, de bor 2 måneder i året i Nord-Irland. So they're there at the moment. Og de er der for akkurat for øyeblikket. So it'll be fun to tell her that we were singing her music in Norway. Det skal bli kjekt å fortelle at vi sang deres sang her i Norge. Now, we're going to move into chapter 1 and chapter 2 this morning of Luke's Gospel. These are parts of the Gospel that frequently aren't talked about. Nå skal vi begynne med å kikke på kapittel 1 og 2 i formiddag, og det er deler av evangeliet som ikke blir talt så ofte over. Except at Christmas time. Utenom med juletider. And usually at Christmas time it is normally the focus is just on Mary and the birth of Christ. Og vanligvis er fokuset med juletider på Maria og Kristi fødsel. But Luke focuses also on the birth of John the Baptist and on Zechariah and Elizabeth. Men Lukas fokuserer også på Johannes døperen sin fødsel og på Zacharias og Elisabeth. We're talking about the most extraordinary event in history. Når vi snakker om en av de mest ekstraordinære hendelsene i historien, And often we forget that. ofte glemmer vi det. We're talking about the incarnation of God. Vi snakker om at Gud ble menneske. And one of the remarkable things Og en av de bemerkelsesverdige tingene is that the story is told to us through the eyes of very ordinary people. er at fortellingen blir fortalt gjennom øynene til voldsomt ordinære mennesker. We have a childless couple in an unnamed town in the hills of Judah. Vi har et barnløst ektepar i en ikke navngitt landsby i fjellområdet rundt Judea. And we have a young female relative of theirs who lived in Nazareth. Og vi har en unge kvinnelig slektning av dem som bodde i Nazaret. We have a group of shepherds. Og vi har en gruppe med hurder. We have government edicts and taxation and its impact on ordinary people. Og vi har forordninger fra myndigheten og skatter og den innflytelsen det har på vanlige folk. So this magnificent story of God entering our world Så denne storslåtte fortellingen om hvordan Gud går inn i vår verden is played out on a very ordinary stage of ordinary people going about their daily work. utspiller seg på en helt vanlig scene med vanlige folk som gjør sitt vanlige arbeid. Luke doesn't simply focus on the events themselves, Og Lukas fokuserer ikke bare på selve hendelsene, but on the reactions of the people involved in those events. men også på reaksjonene som folk har som er involvert i de hendelsene. Because that's an important part of the history For det er en viktig del av historien. and of the evidence that Luke is presenting to us. Og av det på en måte bevismaterialet som Lukas presenterer for oss. What kind of people were these? Hva slags folk var disse her? Were they simple, gullible, easily deceived? Var de troskyldige folk, lettlurte folk? Did they have ulterior motives for believing particular things about Jesus? Hadde de bakenforliggende motiver for å tro forskjellige ting om Jesus? Were their actions consistent with what they said they believed? Var handlingene deres i samsvar med det de påstod de trodde? And again, as I said yesterday, these stories are very important to me as a student. Og igjen, som jeg sa i går, så var disse fortellingene også viktige for meg som student. When I first started to read them and study them properly, Når jeg for første gang begynte å lese de og studere de skikkelig, I was brought up in a Christian home, jeg vokste opp i en kristen hjem, and it was comfortable. og det var komfortabelt. I was protected, Jeg var beskyttet, and I didn't really take my Christianity seriously. og jeg tok, i virkeligheten så tok jeg ikke livet mitt spesielt alvorlig. I was more interested in sport. Jeg var mer interessert i sport. When I became a teenager, I became more interested in girls Når jeg ble tenåring, så ble jeg mer interessert i jenter and in music. og i musikk.
when I was growing up, it was the Beatles who came to the fore in the 1960s. Når jeg vokste opp, så var det Beatles som var det store på 60-tallet. And we had what was known then as flower power, and the drug scene, and all of that exploded when I was very young. Og vi hadde flower power og narkotika, og alt dette eksploderte når jeg var unge. So I was trying to find my way in a very changing world. Så jeg prøvde å finne veien min i en voldsomt foranderlig verden. And trying to work out whether I was actually going to be a Christian or not. Og prøvde å finne ut om jeg faktisk skulle være en kristen eller ikke. And at university, Og på universitetet I started in particular to take these stories seriously. så begynte jeg for alvor å ta disse historiene seriøst. And start to read the Bible properly. Og begynte å lese Bibelen skikkelig. And the story of Zechariah in particular became very important. Og fortellingen om Zakarias, spesielt den ble voldsomt viktig for meg. So let me try to explain why that was, why Zechariah was such an important influence on me. Så la meg prøve å forklare hvorfor denne historien ble så viktig for meg. Hvorfor Zakarias ble en viktig påvirkning på meg. Let's read his story. This is Luke chapter 1, and we read from verse 5 down to verse 25. La oss lese fortellingen hans fra Lukas 1, vers 5 til 25. I de dager da Herodes var konge i Jødeland, var det en prest som hette Zakaria av Abias skift. Hans kone var av Arons døtre, og hun het Elisabeth. Begge var rettferdige for Gud og vandret ulastelig etter alle Herrens bud og forskrifter. De hadde ikke barn, for Elisabeth var ufruktbar, og begge var kommet langt opp i årene. Så skjedde det, da turen var kommet til hans skift, og han gjorde prestetjeneste for Gud, at det falt på ham ved loddtrekning, slik skikken var i prestetjenesten, å gå inn i Herrens tempel og brenne røkelse. Hele folkemengden sto utenfor og ba i røker for et stund. Da viste en Herrens engel seg for ham. Han sto på høyre side av røker for alteret. Zakaria ble forferdet da han så ham, og frykt falt på ham. Men engelen sa til ham, frykt ikke, Zakaria, for din bønn er hørt. Din hustru Elisabeth skal føde deg en sønn, og du skal gi ham navnet Johannes. Han skal bli deg til glede og fryd, og mange skal glede seg over hans fødsel. For han skal være stor for Herren. Vin og sterk drikk skal han ikke drikke, og han skal bli fulgt av den hellige ånd like fra sin mors liv. Og mange av Israels barn skal han omvende til Herren deres Gud. Han skal gå foran ham i Elias ånd og kraft, for å vende fedres hjerter til barn og ulydige til rettferdige sinnelag. Han skal forberede et folk vel skikket for Herren. Zakaria sa til engelen, hvordan skal jeg vite dette? Jeg er jo gammel, og min kone har kommet langt opp i årene. Engelen svarte og sa til ham, jeg er Gabriel, som står for Guds åsyn. Jeg er sendt for å tale til deg og bringe deg dette gledesbudet. Se, du skal bli stum og ikke kunne tale før den dagen når dette skjer, fordi du ikke trodde mine ord, som skal bli oppfylt i sin tid. Folket sto og ventet på Zakaria og undret seg over at han drøyde så lenge i tempelet. Men da han kom ut, kunne han ikke tale til dem. De skjønte da at han hadde sett et syn i tempelet. Han gjorde tegn til dem, men var og ble stum. Da så dagene for hans prestetjeneste var fullført, dro han hjem til sitt hus. Men en tid etter dette ble hans kone Elisabeth med barn. Hun trakk seg tilbake i ensomhet i 5 måneder og sa, slik har Herren gjort det for meg i de dager da han så til meg for å ta bort min vanære blant mennesker. Zechariah was both a priest and a good man. Zakarias var både en prest og en god mann. Luke tells us that he and his wife were honorable people who lived uprightly. For Lukas forteller oss at han og kona hans var ærbare folk som levde oppriktig. And he was approaching a very special occasion. Og han nærmer seg en voldsomt spesiell anledning. It was the high point of his professional career. Det var høydepunktet i hans yrkeskarriere. Because he was chosen to burn incense at the altar of incense in the temple. For han ble utvalgt til å brenne røykelse på røykerforalteret i tempelet. And to offer prayers to God on behalf of the people. Og be bønner til Gud på vegne av folket. Now there were about 12,000 priests.
Det var ca. 12 000 prester, and not all of them got to do this. og ikke alle fikk noen anledning til å gjøre dette. So it was a very special privilege. Så det var et voldsomt spesielt privilegium. It's like a football player having the opportunity to play in a cup final. Det er som for en fotballspiller som får anledning til å spille i cupfinalen. This was the pinnacle of his professional service. Dette var høydepunkt i hans yrkesliv. But behind all of that, there was a private story of pain and disappointment. Men bak dette var det en private historie om smerte og skuffelse. Because he and Elizabeth had not been able to have children. For han og Elisabeth hadde ikke fått unger. And for years they had gone through that hope and then disappointment constantly, year after year, hoping for a child, praying for a child, and no child came. Og i årevis hadde de gått gjennom dette med håpet og bedt om å få en unge, og så blitt skuffet, og så håpet og bedt igjen og blitt skuffet. And that was a deep personal sadness. Og det var en djup personlig sorg. And in that culture there was also a social stigma that attached to not having children. Og i kulturen deres var det også et sosialt stigma knyttet til det å ikke ha unger. So you can imagine what friends and family and so on were saying. Så du kan forestille deg hva venner og familie sa om. And you know, every time they got together with other members of the family, there was this reminder that they weren't able to have children. Og hver gang de var i lag med resten av familien, så ble de minnet på dette, at de kunne ikke få unger. We have quite a number of people in our church back home who are in this position. Vi har en rekke av folk i menigheten hjemme som i denne situasjonen. In addition, they of course were religiously devout, very dedicated. Og i tillegg til dette så var de gudfryktige mennesker, voldsomt innviet. They prayed for years that God would intervene, but nothing happened. Og de ba i årevis om at Gud måtte gripe inn, men ingenting skjedde. So of course there was a question. Så selvsagt oppstod det et spørsmål. Why had God not answered? Hvorfor svarte ikke Gud? Why had heaven remained silent to them? Hvorfor var himmelen taus i forhold til dem? And that is a major problem I've discovered with many of us. Og det er et stort problem, har jeg lagt merke til for mange av oss. We carry these personal sadnesses with us. Vi bærer disse her personlige sorgene med oss. We have asked God to intervene in different ways, and He hasn't intervened. Vi har bedt Gud om å gripe inn på forskjellige måter, og han har ikke grepet inn. So this is all in the background to this story. Så alt dette danner bakgrunnen for denne historien. So the day came where Zechariah was to go into the temple and to fulfill this very special duty. Så dagen kom når Zacharias skulle gå inn i tempelet og utføre denne helt spesielle tjenesten. So I'd like you to try to imagine it. Jeg vil at du skal prøve å forestille deg dette. He's gone into the holy place in the temple. Han er gått inn i det hellige i tempelet. The screen has closed behind him and he is alone. Og forhenget har lukket seg bak han, og han er alene. In front of him there is a veil Og framfor han så er det et forheng that separates him from the most holy place så skiller han ifra det aller helligste, and from the symbol of the throne of God, the Ark of the Covenant. og ifra symbolet på Guds trone, paktsarken. And he's dressed in special clothes, Og han har på seg spesielle klær. and he has brought incense Han har tatt med seg røykelse to burn at a little golden altar that sat in front of the veil. og så han skulle brenne på et lite gullalter som sto framfor forhenget. So there he is performing his priestly duty Så der er han og utfører sin prestelige tjeneste and offering up prayers on behalf of the people who were waiting outside. og ber på bønner på vegne av folket som venter utenforbi. And suddenly he had this encounter Og plutselig så møtte han with an angel. en engel. The veil in front of him had angels embroidered on it. Det forhenget som hang framfor han, det hadde engler brodert på seg. So it must have seemed to him as if one of them had suddenly become alive. Så det må nesten ha sett ut for han som at en av de plutselig ble levende. Now, of course,
Skeptics in our world will laugh at a story like this. Selvsagt vil skeptikere i vår verden le av en sånn fortelling som dette. And yet, if you ask them, do they believe there are intelligent life forms somewhere in the universe, they'll probably say yes. Men hvis du spør dem om det finnes intelligent liv en eller annen plass i universet, så vil de sannsynligvis si ja. And a tremendous amount of effort has been put into trying to find those intelligent life forms in the universe. Og det ble gjort en stor innsats for å finne disse intelligente vesenene en annen plass i universet. The Bible has been saying for hundreds of years that we're not the only intelligence in the universe. Bibelen har sagt i hundrevis av år at vi er ikke den eneste intelligensen i universet. So Zechariah, at least in theory, believed that there were such things as cherubim and angels. Så Zacharias trodde, i alle fall i teorien, at det fanns sånne ting som keruber og engler. And yet at the same time he was frightened. Men samtidig så ble han redd. It's not something that people saw every day. Dette var jo ikke noe folk så hver dag. He wasn't a simple-minded, gullible, easily deceived man. Han var ikke en enkel, troskyldig, lettlurte mann. So he was completely terrified by the experience. Så han ble livredd når han opplevde dette. But of course he had to take it seriously. Men selvsagt måtte han ta det på alvor. Because it wasn't just a vision or an experience. For det var ikke bare et syn eller en opplevelse. There was communication. Det var også kommunikasjon. There were words. Det var ord. In Ireland, there are all kinds of stories about people seeing things. I Irland er det altså fortellinger om folk som ser ting. I don't know if you have that in Norway as well, but we do in Ireland. Jeg vet ikke om dere har det i Norge, men vi har det i hvert fall i Irland. And claims that people have had visions of angels, or they've had visions of Mary, or they've had visions of whatever. Folk som hevder at de har sett engler, eller de har sett Maria, eller de har sett et eller annet. And sometimes buildings, churches have been built on the site where people are supposed to have a vision. Og av og til så er det bygd kirker på den plassen der folk antagelig skulle ha påstått å ha sett et eller annet. But this is nothing like those supposed visions. Men dette ligner ikke på disse her synene. Because this is about communication. For her handler det om kommunikasjon. There is a clear and very specific and very detailed message. For det er et klart og voldsomt tydelig og voldsomt spesifikt budskap. Your prayer is heard, Zechariah. Bønnene dine er blitt hørt, Zakaria. Your wife will have a son. Kona di vil få en sønn, You will call him John. og du skal kalle han Johannes. You will have great joy. Og du skal få en stor glede. Your son is going to be the forerunner of the promised Messiah. Og sønnen din skal være forløperen for den lovede Messias. So it was full of detail. Så det var fullt av detaljer. It wasn't just an experience of light or some other thing. Det var ikke bare en erfaring av noe lys eller et eller annet. This was the way God chose to communicate a message to Zechariah. Dette var måten Gud valgte å kommunisere et budskap til Zakaria. But Luke tells us what his response was. Men Lukas forteller oss hvordan han responderte. First of all, he was terrified. Først ble han redd, Then he listened to the message. og så hørte han på budskapet. Your prayer has been heard. Bønnen din er blitt hørt. You're going to have a son. Du skal få en sønn. In addition to that, your son is going to be the promised Messiah. Og i tillegg til det så skal din sønn være den lovede Messias. And of course, Zechariah, as a professional priest, supposed to believe in the coming of Messiah. Så selvsagt var det sånn at Zacharias som profesjonelle prest, han skulle jo tro på løftet om Messias. So God was basically saying to Zechariah, Så Gud sier rett og slett til Zakaria, this is a new moment in history. dette er et nytt øyeblikk i historien. What I promised hundreds and hundreds of years ago is about to happen. Det som jeg lovte for hundrevis av år siden, det skal skje nå, i ferd med å skje. So we might have expected Zechariah to be excited and full of gratitude and praising God. Men burde jeg kanskje forvente at Zakaria var full av takknemlighet og begeistring og priste Gud. But the opposite was true. Men det var det motsatte som var tilfellet. He protested. Han protesterte. And let's notice exactly on what grounds he protested. Og la oss legge merke til på nøyaktig på hvilket grunnlag han protesterer. He didn't say, God, I am unworthy. Why are you doing this wonderful thing for me? Han sa ikke, Gud, jeg er uverdig. Hvorfor gjør du denne fantastiske tingen for meg? Rather, he said, how shall I know this? Men han sier,
hvordan skal jeg vite dette? In other words, what is the evidence? Med andre ord, hva er beviset for dette? Because I'm an old man, For jeg er en gammel mann, my wife is an old lady. og kona mi er en gammel dame. This is absurd. Dette her er helt absurd. We're too old to have Vi children. er altfor gamle til å få unger. It's a physical Det er impossibility. fysisk umulig. Zechariah simply did not believe what the angel said. Zakaria trodde ganske enkelt ikke det som engelen sa. So that's how Luke begins his gospel. Og så begynner Lukas evangeliet sitt. With someone who's a professional priest. Med en som er en profesjonell prest, He does not believe that God can intervene in history. som ikke tror at Gud kan gripe inn i historien. Luke, of course, as I said yesterday, understands the Gentile world, Og Lukas forstår, som jeg sa i går, selvsagt den hedenske verden. understands the difficulty that your friends and my friends would have in believing in the story of God coming down to earth. Og forstår vanskelighetene dine venner og mine venner vil ha med å tro historien om at Gud kom ned til jorda. So he has chosen to start his gospel with someone just like that. Så han har valgt å begynne evangeliet sitt med en som var akkurat sånn. Of course, years ago, when he and his wife were still young, Selvsagt var det sånn at for årevis siden, når han og kona var fremdeles var unge, he had been happy to pray så hadde han vært glad for å be. because all it needed was for God to give nature a little push and then they could have a child. For da var det bare nødvendig at Gud gav naturen et lite dytt, og så fikk de en unge. But now they were old, Men nå var de gamle, their time had gone. tiden var forbi, The idea of having a child was simply laughable. og tanken på å få en unge var rett og slett latterlig. And it is so important to see that Zechariah was not a fool. Og det er så viktig å legge merke til at Zakaria var ikke en tosk. He didn't need contemporary science to tell him Han trong ikke moderne vitenskap for å fortelle ham that a miracle was impossible. at et mirakel var umulig. He didn't believe in miracles. Han trodde ikke på mirakler. So he didn't have to have a PhD in physics to work it out. Så han trong ikke en doktorgrad i fysikk for å tenke det ut. People of his age simply didn't have children. That was the natural way of things. Folk på hans alder fikk rett og slett ikke unger. Det var naturens gang. And so as we look at this, we maybe have some sympathy with Zechariah. Og kanskje når vi leser dette, så får vi litt sympati med Zakaria. But when you think a little bit more, we discover that his unbelief was illogical. Men når vi tenker litt mer over det, så ser vi at hans vantro var helt ulogiske. What is the point of believing in a God who can't intervene? For hva er poenget med å tro på en Gud som ikke kan gripe inn? What is the point of believing that God is the creator, but he can't intervene in his creation? Hva er poenget med å tro på en Gud som en skaper, som ikke kan gripe inn i skaperverket sitt? If there is a God who set everything in motion, For hvis det er en Gud som setter alt i bevegelse, he established what we call the laws of nature, som har sett på plass det som vi kaller naturlovene, it isn't then logical to say that that God cannot intervene. så er det ikke logisk å si at den Gud kan ikke gripe And inn. if God cannot intervene, Og hvis Gud ikke kan gripe inn, then God can't become a man. så kan ikke Gud bli menneske. He can't go to the cross. Han kan ikke gå til korset. He can't achieve salvation for us. Han kan ikke oppnå frelse for oss. So while we can understand Zechariah's protest, Så selv om vi kan forstå Zakaria sin protest, it wasn't logical. så var han ikke logisk likevel. God was on the move. Gud var i bevegelse He her. was fulfilling his purposes. Han oppfylte sine hensikter, Whether or not Zechariah believed it, uansett om Zakaria trodde på det eller ikke. God was going to do what God was going to Så do. skulle Gud gjøre det Gud hadde tenkt å gjøre. But God was also interested in Zechariah. Men Gud var også interessert i Zakaria. Interested in what was going on in his thinking and in his heart. Interessert i hva som foregikk i hans tanke og i hans hjerte. Interested in restoring Zechariah to genuine faith. Og interessert i å gjenopprette Zakaria til ekte tro. So we read that Zechariah was struck dumb. Så vi leser at Zakaria ble gjort stumme. And that might seem a little cruel to us. Og det kan virke litt stygt for oss.
But it was actually very appropriate. Men egentlig så var det sånn passende. Because he was struck dumb, For på grunn av at han ble stumme, he wasn't able to give the traditional blessing to the people waiting så outside. kunne han ikke gi den tradisjonelle velsignelsen til folket som ventet ut forbi. But a priest who doesn't believe in the God who intervenes, what kind of blessing could he pronounce? Men en prest som ikke tror at Gud griper inn, hva slags velsignelse kan han uttale? If we don't believe that God can intervene in history, we have no message for the world. Hvis vi ikke tror at Gud kan gripe inn i historien, så har vi ikke noe budskap til verden. The world doesn't need another message about how we should love one another. For verden trenger ikke et nytt budskap om hvordan vi burde elske hverandre. In our country, I vårt land, often when those who profess to be Christians come on television så er det ofte sånn at når de som bekjenner seg som kristne kommer på TV, and they're talking about the true message of Christianity, og så snakker de om hva som er kristendommens sanne budskap, you'll hear them say that the true message of Christianity is that we love one another. så vil du høre de si at det sanne kristne budskapet er at vi elsker hverandre. Well, of course, Christianity does say we're to love one another. Og selvsagt sier kristendommen at vi skal elske hverandre. But Christianity is not the only religion that says that. Men kristendommen er ikke den eneste religionen som sier det. There's nothing unique about that message. Det er ingenting unikt med det budskapet. And anyway, we don't have the power in ourselves to love one another as we ought to. Og uansett så har vi ikke kraft i oss selv til å elske hverandre sånn som vi burde. The unique message of Christianity is that God has invaded history in Christ. Men det unike budskapet i kristendommen er at Gud har invadert historien i Kristus. That's what makes the difference. Det er det som gjør forskjellen. But there's so many people who have reduced Christianity to this nice sentimental message of loving one another. Men det er så mange som har redusert det kristne budskapet til dette fine, sentimentale budskapet om å elske hverandre. God struck Zechariah dumb Gud slo Zakaria med stumhet, because he didn't believe. for han trodde ikke. He had no message, Han hadde ikke noe budskap, no blessing to give. ingen velsignelse å gi. And I've seen this happen time and time again. Og jeg har sett dette skje gang på gang. I've seen it happen to students. Jeg har sett det skje med studenter. I used to do some teaching at the university. Jeg pleide å undervise på universitetet. And I remember a young student who came to see me one day. Og jeg husker en unge student som kom for å besøke meg en dag. Like me, he had been brought up in a Christian home. På samme måte som meg, så var han voksen opp i en kristen hjem. And he would have said that he believed all this. Og han ville ha sagt at han trodde alt dette. But 3 weeks after arriving in university, Men 3 uker etter han kom til universitetet, he had stopped believing in the miraculous. så han har sluttet å tro på undrene. Under pressure from his friends, Under press fra vennene sine. he had never thought it through for himself. Han hadde aldri tenkt gjennom det selv. And he just gave up Og så his gav belief. han bare opp troen på dette. He had nothing to say then. Han hadde ingenting å si da. Unfortunately, I don't know what happened to that young man. Og uheldigvis så vet jeg ikke hva som skjedde med den unge mannen. But I do know what happened to Zechariah. Men jeg vet hva som skjedde med Zakaria. He went home, Han gikk hjem. unable to speak. Han var ikke i stand til å snakke. So his wife had peace in the house for some time. Så det var fred og ro hjemme, ikke det i en stund. Oh, I'm sure she missed the sound of his voice. Jeg selvsagt savner jo nok stemmen hans. But very soon, Men voldsomt snart he discovered that his wife was pregnant. så oppdaget han at kona var gravid. He was still unable to speak. Han var fremdeles ikke i stand til å snakke. That must have been quite difficult. Det må ha vært ganske vanskelig. Because here the most exciting event in their marriage had happened. For her er den flotteste tingen som noen gang har skjedd i ekteskapet deres. His old wife was pregnant. Hans gamle kone var blitt gravide. And he couldn't say Så kunne anything. han ikke si et ord. He was learning. Han var i ferd med å lære. It was obvious to him that he had been wrong, Det var helt innlysende for han at han hadde tatt feil. that the angel had been right. At engelen hadde rett. But what was the basic lesson? Så hva var den grunnleggende tingen han skulle lære? The lesson wasn't that if only he had enough faith, God will do the impossible. Det han skulle lære var ikke at hvis bare han hadde hatt nok tro, så kom Gud til å gjøre det umulige.
Because God was going to do it anyway. For Gud hadde tenkt å gjøre dette uansett. God did not give them a child in response to Zechariah's faith. For Gud gav ikke dem en unge som respons på Zakarias tro. Because Zechariah didn't believe God. For Zakaria trodde ikke Gud. It had nothing to do with Det Zechariah's hadde faith. ingenting med hans tro å gjøre i det hele tatt. It had to do with the purposes of God. Men det hadde med Guds plan å gjøre. God is going to fulfill his purposes in history, For Gud skal oppfylle sin plan i historien. whether we believe him or not. Uansett om vi tror han eller ikke, He's going to do it. så kommer han til å gjøre det. This is a much bigger thing than Zechariah's personal For circumstances. dette er mye større ting enn Zakaria sine personlige omstendigheter. It was about God's purposes promised through the prophets. For det var om Guds hensikter lovt gjennom profetene. That one day he would bring in his Messiah. At en dag så skulle han bringe inn sin Messias. And as part of that, he was going to bring in a person who would be the forerunner to Messiah. Og som en del av dette her så skulle han føre inn en som skulle være forløperen til Messias. And God chose that the forerunner would be John, the son of Zechariah and Elizabeth. Og Gud valgte at forløperen skulle være Johannes, sønn av Zakaria og Elisabeth. So Zechariah had some months to sit in silence and think about it. Så Zakaria hadde noen måneder å sitte i taushet og tenke på dette. The baby grew in Elizabeth's womb. Og mens babyen vokste i Elisabeths sin livmor, No, i tro, but he was still silent. men han var fremdeles tause. He still couldn't speak. Han kunne fremdeles ikke snakke. Changes his focus to verse 38. Så skal vi lese fra vers 26 til 38. Men i den 6. måneden ble engelen Gabriel sendt av Gud til en by i Galilea som heter Nazaret, til en jomfru som var forlovet med en mann som heter Josef, av Davids ett, og jomfruens navn var Maria. Engelen kom inn til henne og sa: Vær hilset, du som har fått nåde. Herren er med deg, velsignet er du blant kvinner. Men hun ble forferdet over hans ord, og grunnet på hva slags hilsen dette kunne være. Og engelen sa til henne: Frykt ikke, Maria, for du har funnet nåde hos Gud. Se, du skal bli med barn og føde en sønn, og du skal gi ham navnet Jesus. Han skal være stor og kalles den høyeste sønn. Gud Herren skal gi ham hans far Davids trone, og han skal være konge over Jakobs hus til evig tid, og det skal ikke være ende på hans kongedømme. Men Maria sa til engelen: Hvordan skal dette gå til, da jeg ikke vet om han? Engelen svarte og sa til henne: Den hellige ånd skal komme over deg, og den høyestes kraft skal overskygge deg. Derfor skal også det hellige som blir født, kalles Guds sønn. Og se, Elisabeth, din slektning, har også unnfanget en sønn i sin høye alder. Hun som ble kalt ufruktbar, er nå alt i 6. måned, for ingenting er umulig for Gud. Da sa Maria: Se, jeg er Herrens tjenerinne. Det skjer meg etter ditt ord. Og engelen forlot henne. Notice how the paragraph begins. Legg merke til hvordan avsnittet begynner. In the 6th month. I den 6. måneden. Now, until my firstborn, Kristen, was born, I didn't understand the importance of the timing of things. Og inntil min førstefødte Kristin ble født, så forstod ikke jeg betydningen av timingen i sånne ting. But when it comes to pregnancy, timing is very important. Men når det handler om graviditet, så er timing også viktig. And, you know, we learn to talk about how many months, it's 3 months, it's 6 months, it's 9, you know, that's so important with the pregnancy. Men vi lærer oss å snakke om det. 3 måneder på vei, 6 måneder på vei, 9 måneder. Det er så viktig i en graviditet. And of course you'd expect that from Luke, he's a doctor. Og selvsagt jeg ville forvente det av Lukas, han er jo lege. So when he says in the 6th month, Så når han sier i den 6. måneden, in the context it means the 6th month of Elizabeth's pregnancy. så mener han i sammenhengen den 6. måneden i Elisabeths svangerskap. And we notice this interest in timing continues through the chapter. Og så kan vi legge merke til at denne interessen for timing fortsetter gjennom utkapitlet. In the 6th month, the angel comes to Mary. I den 6. måneden kommer engelen til Maria. And then we read in that, in verse 36, Så leser vi i vers 36, where the angel tells Mary about Elizabeth's pregnancy, der engelen forteller om Elisabeths svangerskap, and says to Mary, she is in her 6th month. og sier til Maria at hun er alt i 6. måned. And so there it is repeated. Så det blir gjentatt. So then after the angel leaves Mary,
Og etter at engelen har forlatt Maria, we read that Mary got ready and hurried off to see Elizabeth. så ser vi at Maria gjør seg klar og skynder seg for å besøke Elisabeth. And when we read down that story, we discover that Mary stayed with Elizabeth 3 months. Så når vi leser det, så ser vi at Maria ble hos Elisabeth i 3 måneder. And then left Elizabeth just before the baby was born. Og så forlot hun Elisabeth rett før babyen skulle bli født. Now that's extremely important. Og det er ekstremt viktig. Let me explain why. La meg forklare hvorfor. By this stage, Elizabeth was 6 months pregnant. På dette tidspunktet så var Elisabeth 6 måneder på vei. The angel announces to Mary that Mary is going to carry the Lord Jesus. Og engelen annonserer til Maria at Maria skal føde Jesus. And then we read in verse 39, Og så leser vi i vers 39. at that time Mary got ready and hurried to a town in the hill country of Judea. Og så leser vi at Maria brøt opp og reiste til en by i fjellbygden i Judea. So she goes to see Elizabeth. Så hun reiser for å besøke Elisabeth. She stays there 3 months, Og så er hun der i 3 måneder, and then she leaves again. og så reiser hun igjen. So in other words, Mary must have gone to see Elizabeth immediately after the angel had met with her. Så med andre ord så må Maria ha reist til Elisabeth rett etter at engelen hadde vært på besøk hos henne. In other words, there was no sign that Mary was pregnant. Med andre ord så var det ikke noe tegn på at Maria var gravid, If you work the timings back. hvis du regner ut tilbake. The announcement is made to Mary that she's going to have a son. Maria får budskap om at du skal få en sønn. Mary goes off to tell Elizabeth, Og Maria hun reiser av gårde for å fortelle det til Elisabeth. but there is no physical sign that Mary is even pregnant. Men det er ikke noe fysisk tegn på at Maria er gravid. In other words, there's no reason why Mary would invent a story. Med andre ord så er det ikke noe grunn til at Maria skulle finne opp denne fortellingen. I have heard critics of this story Jeg har hørt kritikere av denne fortellingen tell me that it's very simple to explain. fortelle meg at dette er lett å forklare. Here's a young, naive girl, Her er det en unge, naive jente, and she found herself pregnant. og så finner hun ut at hun er gravide. And in that culture, there was a lot of pressure and criticism and so on. There was a stigma attached. Og i den kulturen så var det mye press og stigma knyttet til det å bli gravide. So she thought hard, what am I going to do? I'm pregnant, and how am I going to explain this? Og så begynte hun å tenke på hva skal jeg gjøre nå? Jeg blir gravid, hvordan skal jeg forklare dette? So she invented a story of an angel coming and speaking to her. Og så fant hun opp en fortelling om en engel som kom og snakket til henne. But the way Luke tells the story makes that impossible. Men måten Lukas forteller en fortelling på gjør det umulig. Because Mary went immediately to see Elizabeth. For Maria reiste med en gang for å besøke Elisabeth. There was no sign that she was pregnant. Det var ikke noe tegn på at hun var gravide. Why would she invent a story? Hvorfor skulle hun finne opp en sånn fortelling? There was no reason to do that. Det var ingen grunn til det. So keep that in mind. We'll come back to that in a moment. Ha dette i bakhodet, så skal vi vende tilbake til det om et øyeblikk. But here again we see that the focus of this story is on Mary's reaction to the news. Men her ser vi igjen at fokuset er på Marias reaksjon på disse nyhetene. Just as it had been with Zechariah, På samme måten så hadde det vært med Zakaria. the focus is in how did Mary react to being told this? Hvordan er Marias reaksjon på å bli fortalt dette? We read in verse 29 that she was greatly troubled, Vi leser i vers 29 at hun ble forferdet, and she wondered what was going on. og hun lurte på hva det var som skjedde. So again, this was not a usual experience for her. Så igjen så var ikke dette en vanlig opplevelse for henne. It wasn't that she saw angels every Friday, Det var ikke sånn at hun så engler hver fredag. and this was just another conversation. Og dette var bare en ny samtale. This had never happened to her before. Dette hadde aldri hendt med henne før. Yes, she believed in theory that angels, there were such a thing as angels, Hun trodde jo selvsagt i teorien at det var sånne ting som engler. but she'd never had any kind of encounter like this. Men hun hadde aldri hatt en sånn opplevelse som dette. And once again, this was the way God chose to communicate a message to her.
Og igjen så var dette måten Gud valgte å kommunisere et budskap til henne på. But the difficult thing for Mary was not the encounter. Men vansken for Maria var ikke denne opplevelsen, dette møtet. It was the message Det var budskapet. that she would conceive and bear a son Det at hun skulle bli gravide og føde en sønn, who would be the son of the Most High God. som skulle være den høyeste Guds sønn. The one, in fact, born to be king. Han som faktisk var født for å være konge. And of his kingdom there will be no end. Og hans kongedømme skal ikke ha noen ende. Now, just imagine receiving a message like that. Bare forestill deg at du får en sånn beskjed. How would you respond to it? Hvordan responderer du på det? So as she thought about it, Så mens du tenkte på dette, she protested. så protesterte du. How will this be? Hvordan skal dette skje? Now remember that Zechariah also protested. Og jeg husker at Zakaria protesterte også. But the nature of the protest was different. Men det var en forskjell i karakteren på denne protesten. Zechariah protested because he thought it was just physically impossible. Zakaria han protesterte for han trodde dette var ganske enkelt fysisk umulig. That wasn't Mary's protest. Men dette var ikke Maria sin protest. Mary's difficulty was not physical. Maria sin vanskelighet var ikke fysiske, It was moral. men den var moralske. How will this be since I am a virgin? Hvordan skal dette gå til når jeg er ei jomfru? It was, of course, physically possible for Mary to become pregnant. Det var selvsagt fysisk mulig for Maria å bli gravid. She was of childbearing age. Hun var i en alder der hun kunne få unger, But she wasn't married. men hun var ikke gifte. So how was it morally possible for her to be pregnant? Så hvordan var det moralsk mulig for henne å bli gravid? What exactly was the angel saying? Så hva var det nøyaktig engelen sa her? Now, it's a very understandable objection. Og det er en voldsomt forståelig protest. And we notice that Mary wasn't struck dumb for protesting. Og man legger merke til at Maria ble ikke slått med stumhet for at hun protesterte. Rather, she's given a very detailed explanation. Men i plassen så ble hun gitt en voldsomt detaljert forklaring. And of course, it must have been almost overwhelming. Og selvsagt må det ha vært nesten overveldende. On the one hand, there is this inexpressible honor of carrying and give birth to the Son of God. På den ene siden så er det den mest ubeskrivelige ære og gleden av å få lov å føde Guds sønn. On the other hand, there is just an awesome responsibility. Men samtidig så er det et enormt ansvar på den andre siden. I can remember when Kristen was born. Jeg kan huske når Kristin ble født. And of course, I was a new father. Og jeg var ikke en ny far. And I knew nothing. Jeg visste ingenting. And I had this little tiny baby in my hands, and what do you do? Så holdt jeg denne bitte lille babyen i hendene mine, og så tenkte jeg, hva i verden skal jeg gjøre? And it was okay when she was in hospital, Og det var greit når hun var på because there sykehus. were lots of nurses and midwives and doctors, For det var 6 sykepleiere, jordmødre og doktorer. but we had to put her in the car and drive her home. Men vi måtte ta henne med oss i bilen og kjøre henne hjem. And I can remember driving the car Og jeg kan huske når jeg kjørte bilen, with little Kristen in her crib or basket or whatever it was in the back of the car. med litt Kristin i korget, eller hva det var, bak i bilen. And I saw every car on the road as a threat. Og jeg så på hver eneste bil på veien som en trussel. I was trying to fight them off, any lorry that came near, just trying to protect this little baby. Jeg prøvde å kjempe det vekk, en lastebil som nærmest for å beskytte den lille babyen. Of course, by the time number 4 arrived, it was, I didn't worry about it. Så selvsagt var det sånn, når nummer 4 kom, så brydde jeg meg ikke. Det var But ikke bekymret. there is an enormous sense of responsibility with the birth of a child. Men det er en enorm følelse av ansvar når en baby blir født. With any child. Men hva slags unge? But to be told that you are going to give birth to the Son of God, Men når du blir fortalt at du skal føde Guds sønn, that's just, I just can't take that in. How Mary coped with the idea is just amazing. jeg kan ikke ta inn over meg det. Hvordan Maria omgikk med denne tanken, det er helt overveldende.
Mary emerges from this story as clearly as a deeply thoughtful and intelligent young woman. Og Maria hun står frem ut fra denne fortellingen som er voldsomt tankefulle og gjennomtenkte, intelligente unge kvinner. Luke tells us that she had the habit of taking what she heard and storing it up in her heart. Og Lukas forteller oss at hun hadde for vane å ta de tingene hun hørte, og så lagre det i hjertet sitt. She was a thinker. Hun var en tenker. And because she was a thinker, she would have seen the implications immediately. Og på grunn av at du var en tenker, så ville du se betydningen av dette med en gang. Who would believe her explanation? Hvem kom til å tro på forklaringen hennes? A young unmarried girl pregnant. En unge, ugifte jente som ble gravide. So she would have understood immediately that it was going to be difficult for her. Så hun forstod med en gang at dette kom til å bli vanskelig for henne. No one would understand. Ingen kom til å forstå. Her family, her friends, her religious leaders, and her fiancé Joseph. Familien og venner, de religiøse lederne og forloveden Josef. Matthew tells us that Joseph was going to put an end to their marriage because of it. Og Matteus forteller oss at Josef hadde til hensikt å gjøre et slutt på forholdet deres på grunn av dette. So none of this was going to be easy. Så ingenting av dette kom til å bli lett. Her life would never be normal. Livet hennes kom aldri til å bli normalt. And yet, Og likevel, we notice that once the moral issue was answered, there is no more protest. så legger vi likevel merke til at med en gang det moralske spørsmålet er besvart, så er det ikke mer protester. I am the Lord's servant, she said. Let it be to me according to your word. Jeg er Herrens tjenerinne, det skjer meg etter ditt ord, sier hun. I find this remarkable Og jeg synes dette er helt bemerkelsesverdig. and deeply challenging. Og det er djupt utfordrende. I mean, I'm now 66 years old. For jeg er nå 66 år gammel. And here's a young woman responding to God like this. Og her er det en unge dame som responderer til Gud på denne måten. I am the Lord's servant. Let it be to me according to your word. Jeg er Herrens tjenerinne, la det skje med meg i henhold til ditt ord. It is an amazing thing. Det er en overveldende ting. She understood that her life was part now of a bigger story. Hun forstod at hennes liv nå var en del av en større fortelling. And perhaps it's a good thing for us to think about. Og kanskje er det en god ting for oss å tenke over. I mean, this is a young woman, Og dette er en unge dame, probably in her late teens, sannsynligvis på slutten av tenårene, who understands that her life is part of something bigger than herself som forstår at livet hennes er en del av noe som er større enn henne, because of God. på grunn av Gud. And that's the same for every one of us. Og det er det samme for alle av oss. None of us will be asked to do what Mary was asked to do. Ingen av oss vil bli bedt om å gjøre det som Maria ble bedt om å gjøre. But we have all a part in God's purposes. Men vi har alle en del i Guds hensikter. Let it be to me according to your word. La det skje med meg i henhold til ditt ord. However difficult the road, however painful, I submit entirely to your will for my life. Uansett hvor vanskelig veien kommer til å være, uansett hvor smertefullt det blir, så underlegger jeg meg din vilje for livet mitt. What an evidence of maturity at a young age. For et uttrykk for modenhet i unge alder, ikke dette. Young people are capable of great maturity. For unge mennesker er kapable til store modenhet. Sometimes it's us older people who aren't so mature. Av og til er det vi eldre som ikke er så modne. When the angel had gone, Mary was now alone. Når engelen hadde forlatt henne, så var Maria nå alene. So the question now is, how is she going to cope with this information? Og spørsmålet er nå, hvordan skal hun håndtere den informasjonen? But we notice that the final thing that the angel shared with her was the remarkable news that Elizabeth, her relative, was pregnant. Men vi legger merke til at den siste tingen som engelen delte med henne, det var at Elisabeth, slektningen hennes, var gravide. Now that was wonderfully kind of God, Og det var ganske snilt gjort, godt av Gud. because he was basically saying, go and see Elizabeth. For han sier på en annen måte, gå og besøk Elisabeth.
you need time out to cope with this news, so go and see your relative. For du trenger en time-out for å kunne håndtere dette. Så ta og besøk Elisabeth. Because Elizabeth is part of the same story. For Elisabeth er en del av samme historien. So she goes to see Elizabeth. Og så Let's reiser hun og read what besøker happens. Elisabeth. La oss lese hva som skjer. Verses 39 to 45. Det er vers 39 til 45. Men Maria brøt opp i de dager og skyndte seg til fjellbygdene, til en by i Juda. Hun kom inn i Zakarias hus og hilste på Elisabeth. Og det skjedde at da Elisabeth hørte om Marias hilsen, da sprang barnet i hennes liv. Elisabeth ble fulgt med Den hellige ånd. Hun ropte med høy røst og sa: Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er frukten av ditt mors liv. Hvordan kan det hende av meg at min Herres mor kommer til meg? For se, da lyden av din hilsen nådde mitt øre, sprang barnet i mitt liv av fryd. Salig er hun som trodde, for fullbyrdet skal det bli som er sagt henne av Herren. We're not told how long the journey took, Vi ble ikke fortalt hvor lang tid reisen tok, but I can't help trying to imagine what Mary was thinking about. men jeg kan ikke la være å prøve å forestille meg hva Maria tenkte på. How was she going to explain to Elizabeth what had happened? Hvordan skulle hun forklare til Elisabeth hva som hadde hendt? And how would Elizabeth react to her explanation? Og hvordan kom Elisabeth til å reagere på forklaringen? Would she even listen? Kom hun til å høre på det i det hele tatt? Well, in the event, she didn't have to worry about it, Men uansett så trenger hun ikke bekymre seg for det. because God's Spirit took care of the issue. For Guds ånd tok seg av hele den saken. She didn't get beyond saying hello. Hun kom ikke lenger enn å si hallo. As soon as she said hello and greeted her cousin, Med en gang hun hadde sagt hallo og helst på søskenbarnet sitt, something happened. så skjedde det noe. The baby in Elizabeth's womb, now 6 months old, For babyen i Elisabeths sin livmor som nå var 6 måneder gammel, jumped in the womb at Mary's den voice. sprang i morslivet hennes når han hørte stemmen. And by the Holy Spirit, Elizabeth was given to connect the two together. Og ved Den hellige ånd så fikk Elisabeth koblet disse to tingene sammen. Why am I so favored, she said, that the mother of my Lord should come to me? Hvorfor skal jeg få den ære, sier hun, at min Herres mor skal komme til meg? Now let's remember what I said earlier. La oss huske hva jeg sa tidligere. There is no physical sign that Mary is pregnant. Det er ikke noe fysisk tegn på at Maria er gravid. There couldn't have been. Det kunne ikke ha vært det. So Mary just arrives in and says hello. Så Maria hun kommer bare og sier hallo. But Elizabeth knows that she is going to have a child. Men Elisabeth vet at hun kommer til å få en baby. It's just a wonderful way that God had of bringing her encouragement and assurance and comfort. Det er en flott måte Gud gjør dette på for å gi henne oppmuntring og trygghet og trøst i dette. She hadn't imagined what had happened to her. Hun hadde ikke forestilt seg hva som hadde skjedd med henne. It hadn't been a bad dream. Det var ikke et mareritt. It was real. Det var sant, And God was confirming it to her. og Gud bekreftet det for henne. So I think we could take a break at that Så jeg point. tror vi kan ta en pause der. And I don't know, is there a coffee today? Let's hope there's a little bit of coffee for you outside and you can enjoy it. Pause til halv da.